Der kommer der. Da har den fått en kollektivprioritering, og da ser du at bilene stanser. Og det gjør vi da for å være helt sikre på at det ikke er biler som da kommer i veien for bussen når den skal da kjøre videre. Og så henter seerne våre inn. Vi står da med bussveien på Marie Ro for å snakke om nettopp dette at bilene må vente. Nå begynner de å kjøre igjen, så de må ikke vente så kjempelenge denne gangen. Nei, det er jo sånn at når bussen kjører inn og bussen kjører ut, så får lyssignalet beskjed om det. Og da gir grønt igjen, eller tar vekk rødlyset for bilene. Sånn at makstiden en bil må vente er i dette krysset her vel 60 sekunder pluss litt ekstra. Og så vil det uansett gå tilbake igjen til at bilene kan kjøre. Men i dette tilfellet her så var vi kanskje snakket inn 20-30 sekunder. Dette er altså prosjektlederen for bussveien, og det er flere innbyggere i distriktet som reagerer på noen av løsningene som en har på bussveien, blant annet lysreguleringen og kryssreguleringen. Dette har Vegvesenet bedt seg merke i selv, og driver nå jobbe med å finne nye løsninger. Dere har arbeidet med det en stund, men kan du si noe om hva som gjør at dere har funnet ut at det ikke fungerer godt nok som det er i dag? Den bussveien vi står på nå, det var et prøveprosjekt. Og vi gjennomførte en evaluering på oppdrag fra Vegdirektoratet, og en av de problemene vi identifiserte i denne evalueringen er jo at du må gi alle trafikanter rødt når bussen skal prioriteres. Og på den strekningen vi står nå, så går hoveddelen av trafikken, den går jo likt med bussveien. Så vi ønsker da å finne en løsning hvor den delen av trafikken ikke blir hindret, samtidig som at bussen får prioritering. Det betyr egentlig at du stenger for sideveien, og at du stenger da for venstresvinging for hovedtrafikken. Er det noen andre ting som dere har sett med traseerne som allerede er bygd i dag, som ikke fungerer, så dere vil gjøre om på? Ja, det vi blant annet gjør er at vi står med på en holdeplass. Den er ikke bred nok, så de blir noe bredere, holdeplassene våre, i de nye prosjektene. Det andre er jo at vi allerede har gitt beskjed om at den løsningen som vi står med her, med at holdeplassen er så nærme krysset, det skal vi ikke ha. Så vi trekker holdeplassene vekk fra kryssene, sånn at du ikke får en situasjon hvor vi får kollektivprioritering mens bussen står på holdeplass. Den skal først løses ut når bussen har kjørt fra holdeplassen. Nå tror jeg det er kjempe mange som sitter hjemme i stovå, og kanskje sitter og koker litt sånn, men de er veldig glade for at, at det skal bli bedre, at både bilene slipper å vente, og at det går så tett på hverandre. Forstår du hvorfor folk har reagert? For det har vært ganske mye reaksjoner. Det har selvfølgelig vært reaksjoner, og det kan vi skjønne. Samtidig som at evalueringen av det prosjektet vi står ved her nå, viser at det er gjennomsnittlig forsinkelse i før-situasjonen og etter-situasjonen er 14 sekunder i morgenrøsje og 32 sekunder i ettermiddagsrøsje. Og det skyldes jo at når du står på et rødt lys, så er du irritert på det røde lyset, men veien foran deg tømmes, så henter du inn igjen køen. I gamle dager så sto du i køen hele veien. Så den reelle forsinkelsen er mindre enn den opplevde forsinkelsen. Men den opplevde forsinkelsen er veldig viktig, og den prøver vi å gjøre noe med. Det er aldri så galt at det ikke er godt for noe. Det passer fint her. Du, vi kjørte jo bort her til nå for å treffe deg fra Storhaug. Vi opplevde å stå og stampe, sånn som vi snakket litt om nå. Men du tok bussen. Hvordan var det for deg? Det er veldig behagelig å ta bussen på bussveien. Du merker det i det du kommer inn på bussveien, at det er slutt på svinger, at det er slutt på en veldig rykkete kjøring ved å ta hensyn til de andre bilene, og du sklir rett frem. Jeg tok bussen fra byen sånn cirka kvart på, og var her da 4 minutter før intervjuet, og det var smooth sailing all the way. Nå er det jo sånn at dette er et pågående arbeid, så dere har enda ikke landet på hvilke løsninger dere skal bruke, for eksempel når det kommer til lysregulering. Så jeg får ikke lov, kanskje spør, for jeg får ikke noe svar om eksempel heller. Men hvor tid er det dere skal være ferdige med dette arbeidet? Rapporten er ferdig rett rundt hjørnet. Da har vi nå hatt et arbeid som har vært pågående siden i fjor høst. Vi har hatt workshops, vi har hatt inne nasjonal fagekspertise, vi har brukt konsulentfirma på å simulere ulike kryssløsninger. Og det vi skal gjøre nå er at vi skal ta den rapporten, og så skal vi sende den til en ekstern, det vi kaller trafikksikkerhetsrevisjon. Vi skal rett og slett se på om løsningen er trafikksikre. Når det er gjort, så skal vi presentere løsningen for politikerne, både i kommunene og på fylket, for å vise dem at vi har fått en større verktøykasse. Og så vil vi vurdere dem i hvert enkelt prosjekt på om de er en bedre løsning for det prosjektet. Kan det være at i stedet for å komme rødt lys til alle i sånne rundkjøring som der borte, at det kun blir rødt lys til de som skal til venstre for eksempel, og krysse veibanen til bussen? Ja, og bystyret godkjente 2 bussveiplaner på mandag, og i de planene så finner du blant annet en del kryss som er lysregulerte uten rundkjøring, hvor da det vil være sånn at det er hovedstrømmen i trafikken vil kunne følge bussen. Ja, da fikk vi et eksempel da.
Ja, for noe som allerede er underveis. Ok da. Tusen takk for at du kunne treffe oss her. Vi skal